Hva var det du sa? Ja. Ja, du spurte pappa, er det lov å si? Ja. Ja, og så fortalte du en historie. Fortell den historien en gang til. Ja. Nei, ikke si det en gang til. Fortell hva som skjedde i barnehagen. Heiringa. Ja. Hva var det dere gjorde for noe? Vi vaske sykkelen. Dere drev å vaske sykkelen? Ja. Og så? Vasken. Ja. Og så sa du noe? I han. Og da? Hva var det som skjedde da? Hun heiringa. Hva sa hun? Ikke gjør i han. Ok, men vet du hva? Da har vi lært det. Det er ikke lov å si i han. Nei, det er forbudt. Og i hvert fall når vi vasker sykkel i barnehagen. Og da er det ikke noe rart at hun kjæringa sier det da, vet du. Ok? Hvem dame var det forresten? Hun i barnehagen. Ja, du kjenner deg ikke? Nei. Nei, ok. Da kan du si ha det. Ha det best.